en tennisklubb. Jeg spiller tennis fordi det kjempemorsomt, og det veldig sosialt. Og man blir veldig allsidig I alle mulige ting av å spille tennis. Jeg nok en grunnlinjespiller, men jeg jobber veldig mye med å forbedre volleyspillet mitt. Min styrke på banen nok forehanden min, og at jeg klarer å styre spillet ganske mye med den. Og at jeg ganske sterk mentalt. Jeg blir ikke sur eller gretten eller irritert. Jeg prøver alltid å holde fokus og være selvsikker på banen. Mitt langsiktige mål å komme med I en Grand Slam I hovedtablå, om ikke å vinne en Grand Slam.